kjør på. Intervju med Helene, tidligere elevrådsleder i skoleåret 2016-17. Helene, hvorfor er elevmedvirkning så viktig? Jeg tenker at det er viktig fordi det er alltid noe å forbedre, og det er ingen andre enn oss elever som vet like godt som oss hvordan vi vil ha det og hva vi vil endre på. Og derfor mener jeg at man kan mene egentlig hva man vil som enkeltperson, men det har egentlig ingenting å si, og man får ikke noe særlig gjennomslag før man på en måte kan si at det her er det en hel skole mener. Da er det mye lettere å på en måte få gjennomslag for det man har lyst til da, og få de endringene man vil. Og det er ingenting som irriterer meg mer enn folk som sitter og klager og klager, og så spør jeg, men hva gjør du for å løse det her? Ingenting. Altså, hvis det er noe man vil endre på, og man klager over det, da burde man seriøst engasjere seg gjennom elevrådet for eksempel, for å få en endring på det. Hvilke erfaringer gjorde du deg som elevrådsleder? Jeg tror jeg ble enda mer selvstendig og på en måte trygg på meg selv, fordi man må jo ta litt sånn. Altså, i starten så var det vanskelig bare å vite hvordan jeg skulle skrive sakslistene, eller om referatene var bra nok skrevet, ikke sant? Så jeg tror også det å på en måte være trygg på meg selv og tenke at det jeg har gjort her er kanskje ikke helt perfekt, men det er mer enn godt nok, og så på en måte være fornøyd med det. Og så i tillegg så på en måte lærte jeg jo innimellom ikke bry meg så veldig mye om hva andre mener om meg, da. Når man på en måte går og henter folk til elevrådsmøtene, eller liksom sier, nei, nå må dere slutte å skravle, nå skal vi liksom her følge med. Så jeg tror jeg på en måte lærte å bli litt sånn uredd, og innimellom så må man litt på en måte bare ta den rollen man har, og ikke ta rollen som venn eller klassekammerat, men på en måte være litt streng og tydelig. Så jeg lærte at på en måte, når man har en sånn rolle som det, så kan man også gjøre det, da, uten at det blir feil på noen som helst måte. Og så lærte jeg også mye på en måte om viktigheten da, av å gjøre det, fordi av å organisere seg, være med i elevrådet, være med i fylkeselevrådet, fordi jeg så hvor stor rolle det spilte da, og hvor mange ønsker som kom inn av elevene som jeg på en måte måtte behandle. Har man noe reell påvirkning på skolen i elevrådet? Ja, jeg vil si det til en viss grad selvfølgelig, fordi sånn som i fjor da, så var det på en måte ønsker om benker der, det var ønsker om brusautomat der, det var ønsker om gratis frukt, gratis grøt, det var ønsker om søppelkasser der selvfølgelig, altså man har jo begrenset med ressurser også som et elevråd, så jeg mener at man har en reell påvirkningskraft, men akkurat når det gjelder sånn materielle ting og ting som koster penger, så må man også se at det er en begrensning, og så må man heller på en måte sitte sammen og finne ut hva man skal prioritere, sånn at det ikke handler litt penger der og litt penger der, men at man heller kanskje får til noe ordentlig. Sånn som benker kan jo stå over flere år hvis man på en måte investerer i det ett år da. Også at man tenker litt større enn akkurat det perspektivet det året jeg er elevrådsleder, det året jeg sitter i elevrådet og går på skolen. At man på en måte kunne tenke litt større og så ta beslutninger som gagner alle sånn etter hvert. Så jeg mener at man har en reell påvirkningskraft. Og jeg ser jo også sånn, hvis det er noe på en måte du rektor har lurt på da, eller andre har lurt på, så har man også kommet til meg. Kommet til elevrådet og spurt hva vi mener om det. For eksempel med den kulturelle skolesekken, hvor vi på det siste elevrådsmøtet fikk lov til å rett og slett altså være med da, og velge ut noe av det tilbudet som de som går på skolen i år skal få. Og der har man jo i hvert fall en påvirkningskraft. Hvorfor bør man engasjere seg i elevrådsarbeid? Igjen så tror jeg det er det med at man står sterkere sammen da. Og det er jo på en måte det største argumentet for det, at man også, det jeg føler på er at man på en måte står opp for de som ikke tør. Fordi det er mye lettere, altså hvis man er litt genert, så tør man kanskje å si det i klassen, og hvis ikke man tør det, så tør man kanskje å si det til en god venn som tør å si det til elevrådsrepresentanten, som igjen tar det med inn i elevrådet. Så jeg mener at det som er veldig viktig er på en måte at man klarer å få alle stemmer da, også de som ikke tør å prate, for det er kanskje de stemmene som er viktigst å høre på. Hvis man lurer på hva man kan gjøre for å få et mer inkluderende miljø på skolen, så er det ingen som er viktigere å spørre enn de som på en måte har det litt vanskelig, og som ikke har så mange venner og sånn. Det er bare vanskelig å få fram deres stemmer. Så jeg tror at noe av det viktigste man kan gjøre er på en måte å få fram deres stemmer, og det er derfor jeg synes det er viktig å engasjere seg. Tusen takk, Helene. Bare hyggelig.